Men nå spørs det hvor langt du kommer med sykkelen din, da, for nå driver jo Kristoffer og skrur på den. Det er litt dårlig, de skruene høsner hele tiden. Jo, men du må bare etterstand av og til. Ja. Du kan jo prøve litt Loctate på den. Ja, men jeg synes det egentlig er greit at mine er litt løse, slik at når det butter, så sklir de litt. Jo, det er jo da. Skruen blir helt, ja. Men de handskarne, ja, jeg har jo enda ikke brukt den eneste hendel, jeg. Nei, det har jo ikke jeg gjort, det har de heller. Har ikke du brukt hendler? Ikke, jeg tror at jeg hadde de. Du fikk på de i går, eller? I utgangspunktet, så er ikke det jeg knekket da. Nei, men... Det er sånne for ordentlig tømmis, det der. Skal du være med i transportetappen, Trond? Nei, jeg tror jeg ikke. Men Christian, vil du være med? Ja, det får du sikkert noe. Ja, så kan du skryte bra meg. Jeg er litt annerledes her oppe. Men du må jo synes det er fint selv. Ja, det er det. Det er godt, vi er forskjellige. Vi er vel egentlig ute på å vise frem bilen sin? Ja, sant selv. Du, kan du bli ferdig, eller så vi får kjørt? Da må du be... Da må du be dere føreren av sykkelen om vi ikke går på trinne. Den her må rette sånn at vi treffer dere rett på hver uansett. Dette her blir jo aldri viktigere der. Eller så må den svarte tre. Da er det viktig å bare rette den litt igjen. Sa ferie han også, da var det han regner med. Ja, ja. Da hørte jeg også. Ja, sikkert du ikke skal være med, rolig runde. Ja. Anita skal kjøre først, og så kommer jeg rolig. Jo, jeg, ja, men det er ikke noe morsomt å ta film når ikke jeg har noen som jeg kan se på. Jeg får jo klage fra disse her tusenvis av følgerne mine. Chris, du kjører først. Ja, men nå sa jeg nei til Samuel, da kunne jeg lurt på om han skulle... Ja, du kunne jo kjørt på han. Skulle han kjøre opp i dag? Ja. Nei, det kan jeg ikke lov til det, han skal jo... Ja, han skal vel egentlig kjøre opp i dag. Nei, det er kul ut, han sa ikke at han skulle bort i dag. Nei. Men blir det da bare transporten? Ja. Jeg vil ikke kjøre fast. Du har ikke noe valg. Jo, nei, da vil jeg ikke. Nei vel, greit, da får ikke du lov til å være med. Da tar jeg... Du får ikke lov til å være med. Nei, da må du kjøre en norgeskjøpe. Jeg vil ikke. Gjør vi det sånn da, skal vi se. Ta denne her. Frist kan holde på seg, ja. Ikke da, jeg kjører en ukjent sykkel. Ja, men du, dette blir krøll. Ja. Fordi nå blir kamera innover. Hei! Blir kamera innover? Ja, det var ikke... Hvorfor sa du det? Du, Bjørn, Chris kan ha fått opp under deg. Hvorfor kan han ikke det? Han vet ikke hvor han vet. Ja, han skal kjøre bak, ja. Det første det er Chris. Ja, ja, ja. Så filmer du, Bjørn. Ja, da kjører du først. Ja, jeg er nødt til. Nummer to, og så kjører jeg til. Nei, da er vi utkjent, da. Nei, men du skal jo være med, Anita. Kristoffer, som ikke har kjørt deg før, han må jo kjøre bak. Det skjønner jo alle. Selv jeg skjønner jo det. Nei, da. Dette er mobbing, skal du være. Mobbing? Da vet ikke du hva mobbing er. Jeg skal gi deg mobbing, jeg. Sånn som du omtalte din yngste sønn, min beste venn Joakim. Det er mobbing. Håper den kommer der, ja. Nei. Kjør. Man må bare ha litt tid på seg til å tenke. Jeg har sett folk som kjører dårlig da. På YouTube? Du kjenner dem ikke? Ja. Ja. Hæ? Jeg tar denne, ja. Bjørg er det, ja. Så Helga, ja. Hva gjør du med denne? Helga? Hva er det?
må du gi deg, kom deg på sikker nå. Sjekka nå, da. Hæ? Kan hende dere har fingeren. Den filmer nå, gjør du det? Ja, jeg tror det. Den var god å bruke. Det er godt. Nå får du noen blink som blinker der, da. Sånn, da. Nei, da skal du stå og kjøre! Du skal stå og kjøre! Du har fikkert for henne! Thank you.
oppover. Ja. Så kan du bare legge sykkelen opp i doseringen etter en stor oppover. Mm-hmm.
Det, ja, det var synd. Ja. Det er litt håpløst når man skal ha med seg mora si, liksom. Ja. Du luker løketrær! Ja vel. Ja. Men da var det greit med sånne hamburger. Ja. Har du gifte på din hånd? Jeg har visst det. Jeg har ikke hørt det før. Nei. Så da gjorde jeg et eller annet, det var bra. Ja, ja. Ja, da funker den da. Ja. Han har ikke virket, skjønner du. Thank you.
86. Den liker du ikke på Haslemoen, den der. Synes jeg at det er en sånn kontakt bak her, den hadde hoppet av. Det var jo, jeg luktet det. Det gikk den steinbakken, men første gang vi kjørte her, så på toppen der så luktet jeg det. Da var det stor temperaturen på 108 grader. Oi. Det er jo frostvis, altså den fryser vel på, den koker vel på 115 eller noe sånt, tror jeg. Mm. Et lite stykke her oppe nå, på toppen. Der er det 100 meter hvor du kjører på samme vei, nedover og oppover. Men der måtte vi jo bonde opp i sette som skille, da. Mm. Er det er stopp i den der dunken. Å, ja. Er det mulig? Det er over. Oppi skyggen. Yes. Først og opp. Yeah.
Ah, fy. Ja, ja. Det skal jeg legge ut på YouTube. Som en egen sånn highlight. Skal jeg legge ut som en sånn reklame for resten av filmen.